hvilken musikal da? Nei, du kan lese om i avisen. Du har gått på skole sammen. Ikke sant det der? Vi går på skole. I dag. Vær smart, da. Det vil ikke alltid være der. Jo, jeg derimot. Vi gjør fint for det. Hva var det jeg spurte om? Hva var det du brukte de pengene på? Kan du fortelle oss det? Hva var det ikke? Du skrev kontrakt? Nei. Nei. Nei, det blir 2. Nå var det tilbud. Ja. Kan vi gå nå? Ser du ikke at det drikker? Hei sann, Gunn. Kom fram. Vi liker å se dem jeg er sammen med. Kom fram. Gå hjem. Slå av meg. Så var det småsøsken der. Så jeg tar plassen din. Slå av meg. Det var ikke jeg som skrev Gunn. Var det noe var? Nei, gjør du? Ja. 66, 51, 79, 42, 24, 45, 60, 10, 67, 56, 65, 44, 53, 44, 17, 13, 23. Ikke bare sitt der! Spill du òg! Nå kommer det store gitaristen Jean. Kom igjen, da! Finn en saks og klipp med. Gjør det. Her er ingen saks. Slipp. Au, slipp det for faen! Men han har flengt over med snøen. Gi deg nå. Slipp håret. Ikke før jeg har snøen. Ikke tull, mann. Jeg kuller ikke. Finn en kniv, en tang, et eller annet. Er du kjæresmalle? Hæ? Er du alles kjæres? Er du en hora? De sier er du faen malle? Hæ? Er du en hora? Det er en hora, akkurat som mor mi. Slutt å tulle! Så kom igjen nå! Du er dum! Du bare sitte! Spill du òg! Hallo! Kjenn den store gitaristen! Maria! Kom igjen, da vel. Finn en saks og klipp med! Si det nå! Gjerne! Han Arving har sagt slipp! Au, slipp det bort! Kom igjen! Snau! Du har alt lagt på! Gi deg nå! Slipp hodet henne! Ikke før det snauer henne! Ikke tull meg! Jeg tuller ikke! Finn en kniv, en tang, hva som helst! Listen, I ain't gonna do you wrong when I'm gone.